Velkommen til Bø I Telemark. Det handler om rulleskisprint, Sommerland-sprinten 2016. Et knippe løpere. Vi har hele landslaget, herrelandslaget I sprint her. Vi har også flere solide langløpslag. Alle de tre store norske langløpslagene til start. Og da spørsmålet, Oddbjørn Emleseth, hvem vinner? Ja, det jo... Det får vi vite om litt, da. Men... Nu det jo sånn at sprintlandslaget og så det da de beste langdistanslagene, så det ingen allroundere her. Og da skal det egentlig være enkelt og greit. Da skal sprinteren vinne denne her. Runda 800 meter, så da burde jo ligge han for en type Olav Wigen Hattestad, for eksempel. Så vi kan sette litt penger på han. Men det noen av disse langløperne som ganske kjappe. Johan Kjølstad, Jon Christian Dahl, de har spurtegenskapen I orden. Og de var jo tidligere sprintere, og... flere ganger har de vunnet verdensgruppen, så de klart de kjempegode. Så har vi nye, unge, spreke karer som på tur oppover. Så her vi har en type Gøran Teffere som gjorde det surt for veldig mange I Holmenkollen for en 14 dager siden. Så det veldig åpent. Det ekstremt rask løype. Det par, tre, fire svinger, og vi har et fantastisk oppløp oppover her. Så her kommer det til å bli kamp helt inn. Her blir det kamp helt inn. Snart skal vi starte de første åttendelsfinalene, men Bø, når folk tenker på Bø, så det kanskje andre ting enn rulleski som først faller ned I hodet. Vi har tatt turen til Midt-Telemark, mest kjent for Skandinavias største vannpark. Bø Sommerland, som I over 30 år har vært et fast ferieinnslag for barnefamilier fra hele landet. Men området byr også på storslagen natur, der populære Telemarkskanalen med sine fantastiske sluser og kanalbåter snirkler seg gjennom fylket på spektakulært vis. Området har I løpet av de siste årene opparbeidet seg en status som et innholdsrikt aktivitetsfylke, med milevis med vakre sykkelstier og flotte fjellområder. Matproduksjonen står sterkt I regionen, og hvert fjerde eple I Norge blir produsert I fruktbygda Gvarv. Sommerland Skifestival med på å stimulere skiinteressen I skisportens vugge. Og det faller naturlig at verdens beste skiløpere kommer til Telemark for å trene I vakker natur og hygge seg med alle sportsaktivitetene som finnes I området. Da vi altså klare til det første åttendelsfinale heatet. Oddbjørn og jeg har kommet oss opp på taket. Her ser vi godt, og dette de første fem som skal ut da. Olav Wigen Hattestad, olympiamesteren med start nummer 1. Det lokale Telemarkshoppet Mikael Gunnulfsen med start nummer 2. Tore Bjørseth Berdal, langløper for Team United Bakeries med start nummer 3. Stian Kristoffersen fra Team Telemark og Sandefjord som han kommer fra. Med nummer 4, og så det Christian Ankersen, en annen vestfolding med start nummer 5. De tre beste går videre til kvartfinale. Dette faktisk kanskje det på papiret tøffeste åttendelsfinale hitet. Ja, det skal nok være sånn at Olav Wigen skal ta dette her greit, og Gunnulfsen burde være med. Han fikk en liten smell akkurat I starten der. Ja, vi har et par kjappe karer her. Christian Ankersen for eksempel var med I VM på rulleski I fjor. Ble nummer 10 der på sprinten. Og dette jo en kort løype. Det bare rundt 800 meter, og en løpstid kanskje ned mot 1,5 minutt. Ja, vi har Tore Berda på Team United Bakeries. Han vel nesten så han har slept I den første meteren der. Så det blir jo litt kort for noen av disse langløperne, vet du. Det blir flere hit til hvert da, fram mot kvartfinale, semifinale og finale. Når de runder her, så skal de ned rundt en rundkjøring, og så det oppløpet her. Det et langt, langt oppløp. Fortsatt med Ankersen foran, 24-åring fra Oseberg I Tønsberg. Klubb mest kjent for Aukland-brødrene. Nå skal det jo gå noen ganger, så det greit å ikke bruke opp alle kreftene på første spurten her, men det greit å finne posisjonen sin, og sånn at du går lett videre. Da det oppløpet her. De siste 300 meterne rett linje, og så går det slakt oppover de siste 100 meterne, og det tre stykker som har veldig bra kontroll her. Hattestad, Ankersen og Mikael Gunnulfsen. Går veldig, veldig greit videre til kvartfinale fra denne første åttendelsfinalen. Det var vel egentlig sånn som vi hadde tenkt det skulle være, så
Ola så sterk ut. Han har et lite kick her I oppløpet og snur seg rundt og ser at her har jeg kontroll, så kan hende dette kan bli Ola sin dag. Forholdsvis oppskriftsmessig da. Jeg følger med Ankersen videre, rulleskispesialisten. Så sier vi farvel til Tore Bjørseth Berndal og Stian Kristoffersen. I morgen det jo et langløp på nesten 50 kilometer, som vi også skal sende fra klokken 12 på TV2-hovedkanalen, og der blir nok Tore Bjørseth Berndal å regne med. Ja, vi har nok større forhåpninger til han der. Jeg tror han hadde det selv også. Det ble for kort dette, men vi har flere langløpere etter hvert, og flere som vesentlig raskere enn Tore Bjørseth Berndal. Dette et interessant hit. Hit nummer to, Aksel Rosenvinge, tidligere olympisk mester, ungdomsolympisk mester. Skal I dette heatet. Daniel Stokk vel mer å regne som allrounder. Har vi også her. Rosenvinge her med nummer 6. Stokk på Team Lisplan da med nummer 7. Nummer 8 Svein Halvor Dahl. Mest lokale deltakerne kommer fra Bø. Så det Morten Skidstad med nummer 9. Minste av skidstamme, så Snorri Einarsson da fra Team Santander med nummer 10. Her det flere allroundere, ikke så mange sprintere som I det første heatet. Det bør vel være en Rosenvinge som bør ha litt kontroll på dette her, men det nok litt jamnere her. Ja, han med nå på dette Team Job Zone, som et sprintlag med mange gode sprintløpere, og de har også løpere hvor den vanlige sprinten på rundt 1,5 kilometer blir for lang. Mange som satser bare på 200 meter. Ja, I fall, det I hvert fall noen I det teamet som satser på veldig kort, og har vel verdensrekorden også på korte distanser. Ja, skal få se Jostein Olavsen senere I dag. Her det Rosenvinge da, så han fra Tønsberg. Og Oseberg opprinnelig. Ikke helt klart å følge opp ungdoms-OL-gullet, men har plukket medaljer I junior-NM. Skal opp da bli senior neste sesong. Ja, det var en frekk manøver av Svein Halvor Dahl der, så han kom seg inn opp på andre plass. Snorri Einarsson sliter bak etter. Ja, kanskje ser mest fram mot I morgen Snorri Einarsson da, som har blitt langløper. Sliter med å få opp farta her. Og oppløpet da, så det fortsatt Rosenvinge, men det ikke noe møst å være først ut på oppløpet her, Oddbjørn. Her kan man gjøre mye. Nå kommer Stokk også. Og så kommer Morten Skinstad. Ja, junioren helt ytterst. Og her blir det fight om de tre plassene. Men Dahl har bra kontroll, og Skinstad og Stokk. Og så rauk Aksel Rosenvinge her, så det var vel et lite kjære kjøn. Ja, han dro hele veien, men dette oppløpet langt. At Morten Skinstad skulle være med da, det var jo trivelig, for de har jo Team Skinstad da, med han og bror og Åge som manager, de satsa hardt. Ja, og storebror Petter da skal gå I morgen på femmila borte I Lunde. Etter sigende skal faktisk Åge Skinstad også gå den femmila. Jeg håper de har med en del Røde Kors rundt løypa. Eller 25 kilometer. Ja, ja, det kan være. Ja, det går 25. En rute. Vi skal straks gjøre klar da til tredje. Heatet her I Bø, der sommerlandsprinten arrangeres. To klare favoritter til å gå videre her I Sindre Bjørnestad Skar og Jon Christian Dahl. Så det Torgeir Skare Tygesen da, som har gått fra å være allrounder til å bli langløper foran denne sesongen. Og så det de to juniorene, Magnus Håkonsen og Sivert Knotten, to lokale. Se om de kan utfordre her. Etter sigende var Sivert Knotten litt
viser på veiviser på samlingen til jentene som var I Svarstad akkurat. Ja, kommer fra Svarstad da, rett Lardal, rett over på grensa til Vestfold. Her jentene har vært på samling. Boel på Hovden og Knott flyttet dit og går på skigymnasiet der. Her har vi han med nummer 14, 18 år, yngst I dette feltet. Det er jo Kristian Dahl. Alt fra å være sprinter til å bli en skikkelig langløpssliter. Seire I Vasaloppet. Ja, vi spørste hvor hardt han tar dette her, Jon Kristian. Jeg veldig av og på. Han først finner ut han skal gå fort, så da slår han alle. Da får vi se her I dag, da. Ja, ikke sikkert han synes det noe greit å bli slått av disse juniorgutta. Nei, det, og har helt sikkert ikke lyst til å bli slått av Tygesen og Bjørnstad Skar, så da må han I hvert fall stå på. Ja, Sindre Bjørnstad Skar altså på sprintlandslaget. Bærumsverk. Ekstremt rask Herman når han på sine beste dager. Kommer bra med folk også I Bø. Det skjer mye I juni. Det har vært sommerlandcup I fotball her tidligere I juni. Og håndball har det vært her oppe. De har flotte anlegg oppe ved sommerland. Og Det har vært musikk og korps her forrige helg. Var du her da, Oddbjørn? Nei, jeg var mer spent på om du var for den. Jeg dårlig på korps, men utrolig imponert over deg som bruker tida på korps. Det fantastisk moro for 17. mai-tog og andre ting. Og denne helgen her det altså ski som står i sentrum. I Bø da, som har høyskole. Friluftsliv og idrett viktige linjer og populære linjer på høyskolen her. Så rundt 2000 studenter her. Av et innbyggertall på rundt 6000. Nå skal vi få I gang dette heatet for å følge tidsskjema. Dahl altså med 15, Bjørnstad Skar med 11. Har også Torgeir Skar Tygesen med 13, Magnus Håkonsen med 12. Lokal skiskytter fra Skarpedin, som klubben her I Bø. Skarpedin langrenn, skiskytterklubben heter Bø skiskytterlag. Han tok en lang vei av Jon Kristian. Han la seg helt på ytteren og tok en skarp sving inn. Ja, det en litt armbruk her mellom Tygesen og Dahl. Støtter seg litt på hverandre. Skar får styre dette hitet som han vil. Magnus Håkonsen, han lagt seg veldig fint der bak Sindre Bjørnstad Skar. Så. Ja, vi får se hva skiskytteren kan få til her. Går altså på hjemmebane. Ja, moro har fått med Sivert Knotten også her. Han bakerst her da, men det jo ikke mest. Du kan vel gå videre på det? Ja, må altså inn blant de tre beste. Det ingen tider som går videre her. Det kun de tre beste fra hvert hit. Og pulsen raskt opp her, Jon Kristian Dahl. Han ligger på tredje plass og skal forsøke å kontrollere dette. Men skal vel Tygesen snart angripe, men da går Dahl ut. Sørger for at veien blir enda lenger for Tygesen. Så spørs det om Håkonsen holder her, for nå kommer Tygesen på utsiden. Men han klarer det. Og det blir Bjørnestad Skar, Jon Kristian Dahl og unge. Lokale Magnus Håkonsen som går videre. Ja, Håkonsen var veldig fornøyd over målgang her. Han, ja, det skjønner jeg godt. Tygesen var vel litt redd for å dra fram foten der, så det ut på slutten. Her det litt armbruk, men det ble Dahl som gikk videre til slutt. Men Sindre Bjørnstad Skar, han hadde veldig kontroll. Ja. Men han driver litt mer spesialtrening på dette her enn Jon Kristian Dahl, som staker timesvis på
på klassiske ski, og så da konkurrerer mot Bjørnestad Skar, som spesialist på dette. Det ikke så ofte han kjører høyøkter på skøyteskia, Jon Kristian Dahl. Nei, det nok ikke det, men han har jo ligaen i seg. Når han var sprinter, så var han mest kjent for at han var så utrolig flink å posjonere seg og bare lå og var sjelden i trøbbel. Og det ser vi jo når han går langløp også, at han er flink og ligger der han skal ligge. Og er sjelden i trøbbel, han da. Viktig egenskap det, særlig når felten også blir bedre og bedre i langløp. Martin Drøvstrøm, Nygjenge. Veldig bra sesong sist vinter. Må jo kunne regnes som en allround-løper, distanseløper, men han er altså tatt inn på sprintlandslaget. Vi får se om han kan få framgang der. Morten Eide Pedersen for Lillehammer skiklubb og har gått langløp for Team Xperiet, et lag som nå er lagt ned. Stian Holgaard fikk sitt skikkelig gjennombrudd sist vinter, var med helt til målstreken i Vasaloppet. Så har vi Gøran Teffre, som imponerte i Oslo skifestival, skishow i Holmenkollen, vant 6 kilometer og fulgte Dyrhaug og Nordtug helt til døra i jaktstarten. Og innimellom der så har vi en lokalhelt også, Bjørnar Holm, 17-åring fra Tørn. Det er den lokale klubben i Tørdal, som ikke er så langt herfra. Da har vi Holm. Gøran Teffre, ja, som... Ja, han var... Jeg tror det var mange som... Jeg tror han overrasket seg selv også i Holmenkollen der. Da var det... Lenger, 6 kilometer i løypa i Holmenkollen. Den er brutal her, så er nok litt lettere her da. Så får vi se om der er noe sprut i beina. Ja, det er kortere løype. Men han slipper å møte Petter Nordtug og Niklas Dyrhaug, som altså ikke er med her. Allround-landslaget er ikke på start. Åja, det kan være hardt nok å møte Løvstrøm Nyheng og Eide Pedersen. Ja. Veldig fin vinter, Morten Eide Pedersen. Han rakk ikke helt fram i Ski Classics-rennene, selv om han var med å sette farge på mange av løpene. Veldig offensiv løper. Det er Teffer her også, ser vi, som skal ha tiden. Ja, det var nok bestemt. Var veldig fornøyd med å komme seg under vingene til Thomas Alsgaard på Team Lisplan. Ja, de har jo to team da. Lisplan, det er et langløpslag, og så er det et distanselag som satser på vanlig langrenn, allround. Teffre skal gå vanlig langrenn under ledelse av Thomas Alsgaard, som defilerte litt frem og tilbake i målområdet her før start, men som ikke er på startlista. Ja, han prøvde å gå alt av makten frem og tilbake der. Men vi ser Gøran her, han har mye fart i beina, han strekker feltet voldsomt. Ja, han gjør det. Så får vi se da. Oppløpet er langt her. Og kvelden er enda ung, så det gjelder ikke svia for mye krefter i en åttendelsfinale. Nå blir det riktig nok lang hvile fram til kvartfinalen. Så kommer heatene tettere etter det, men her er det skikkelig strekk i feltet. Teffre først, Nygjenge er bra med, og så blir det en kamp mellom Morten Eide Pedersen og Stian Holgaard om den tredje plassen. Og den har Morten Eide Pedersen kontroll på. Da blir det de to fra Lillehammer og Teffre som går videre, men grunn til å sette et lite utropstegn ved Gøran Teffre. Ja, det var vel kveldens beste tid til nå, så... Selv om det ikke har så veldig mye å bety, så ser vi i hvert fall at det er noe... Den sommerformen er ikke noe å si på. Nei, hvor stor forskjell er det på formen på rulleski og når vinteren kommer? Det er jo litt... Noen er jo bedre på rulleski enn andre. Ja, det er stor forskjell, sant sett. Det blir brukt mye rulleski for det nærmeste du kommer, da. Men...
du får veldig bra svar. Her er det et jamt underlag. Det er ikke alltid det like jamt underlag I, på ski. Og, og så får du litt andre ting med både spenn og andre ting. Og litt brattere bakka. Og, ja. Så vi får et litt greit innblikk, men ikke 100%. Og så er det jo tidlig. Det jo, vi snakket 25. juni. Så. Det tidlig I forhold til sesongen, og det også tidlig I vår sending. Vi skal ta en liten pause, så vi straks tilbake med de fire siste åttendelsfinalen. Tilbake til Bø. Vi venter på neste åttendelsfinale hit da I sommerlandsprinten. Vi har gjort unna fire hit, og forholdsvis oppskriftsmessig vi har fått de største kanonene videre fra dette første hitet. Ola Wigen Hattestad, Mikael Gunnulfsen og nummer fem som ligger først her da, Christian Ankersen. Ja, det vel de som har gått ut. Det vel langløperne. Vi har Stian Holgaard røk ut, Torge Tygesen røk ut, ja, Snorri Einarsson. Så... eller og Tore Børseth Berdal. Eller så har det vært forholdsvis oppskriftsmessig, ja. Ja. Vi har fått med begge de to lokale løperne fra Bø. Magnus Håkonsen som vi så der med nummer 12 gikk videre, og så Svein Halvor Dahl med nummer 8 I dette hitet her. Begge to kommer fra Bø, som jo egentlig har flotte treningsforhold. Vi ganske lavt I terrenget, men som dere ser fjellet ikke veldig langt unna, og kun et kvarters kjøring herfra, så man oppe på Lifjell, og da snakker vi plutselig 1000 meter over havet. Så dette korteste vei til fjellet for folk I Telemark og Vestfold, og for dansker. Svein Halvor, Svein Halvor Dahl har vel vært I dag og tatt med bortimot alle løperne på en runde. Det to timer ut I marka her, og veldig mange har fått seg å snakke med etterpå. Har vært veldig fornøyd med terrenget. Så fint å springe her og flott å gå på rulleski. Så her det muligheter til å bli, bli god I idrett. Vi har fire åttendelsfinaler igjen for gutta. Det ingen som helst tvil om. Nå det startet et nytt lag også da, Team Telemark, som samler skiløpere fra Telemark og området rundt. En av de skal I dette hitet her. Det en rask herremann, Ånne Lind Bygland. Men dette et ganske tøft hit. Andrew Musgrave her, Anders Mjølmen Høst her, langløperen. Og så det Jostein Olavsen da, den lynkjappe som fokuserer mest på 200 meter. Så det junioren Ramse. Så dette et bra hit. Andrew Musgrave har jo vunnet NM. Det vil si han var raskest I NM. Han kan ikke bli norsk mester I og med at han fra Skottland. Men Andrew Musgrave hadde en veldig god sesong I fjor, så jeg også på det allround-laget til Thomas Halsgaard. Ja, så vi Ånne Lind Bygland da fra Høydalsmo, som også har NM-medalje I sprint. Anders Mjølmen Høst, langløper. Jostein Olavsen, rulleskispesialisten fra Bærumsverk. Og 18-åringen Sondre Ramse fra Otra, som tok bronse I junior-NM på 15-klassisk. Ser vi Thomas står der og bivåner sine kara. Ja, her har han altså en langløper mot en fra allround-laget. Som best her, han vil helst ha med begge to videre, tenker jeg. Sannsynligvis, men Anders Mjølmen Høst gjorde en vanvittig bra sesong I fjor. Kom veldig bra på slutten. Så har jeg spørsmålet om dette her I korteste laget. For Anders Mjølmen Høst som var med og fightet om seieren altså, I Vasaloppet helt inn til målstreken. Og det junioren Ramse da, som har tatt teten her. Det interessant. Ja, altså bare Vebjørn Hegdal og Thomas Helland Larsen som slo han I NM på 15 kilometer I 18-årsklassen. De to var vel både junior-VM og ungdoms-OL. Løper med kapasitet. Ikke Bygland opp I tet. Ja, har med lillebror Torgeir også I det neste hitet. Telemarkingene viser seg selvfølgelig litt ekstra fram her på hjemmebane.
Og var det bare en der ja, da var Møll med høst ja. Ferdig. Ja, om det bare var tempo eller om det har gått en pigg, det vet jeg ikke. Det ser vel ut som det er tempoet. Så var det sannhet, ja. Thomas Asker ute og pisker litt på Andrew Musgrave. Er det Olavsen så? Bygland har bra kontroll, og så kommer Olavsen ute ved reklameskiltene, og så er det Musgrave da som må holde junior Ramse unna, og det klarer han. Da blir det Musgrave, Bygland og Olavsen som går til kvartfinale hit nummer tre fra dette heatet der, altså de tre beste i hvert heat som går videre. Da ble det... Han vart litt småstiv på slutten der, han Sondre Ramse. Spørste om han åpnet litt hardt. Det er fristende da. Litt slak nedover bakken her ut fra start. Ja, vi ser Ånund Lie Bygland. Han tok seg tid. Skyvde ordentlig, så helt avslappet og fin ut, mens Musgrave bak der nigikk for å komme seg med. Og det er ikke sikkert at vi ser så veldig mye mer til Musgrave, da blir vi overrasket. Nei, vi får se. Ser i hvert fall i kvartfinalen. Så får vi se deretter. Det blir jo en, en egen teknikk da. Jørgen Aukland er nok glad for at han... slipper å gå. Blitt sportsjef nå i Team Santander, la opp etter fjorårssesongen Jørgen Aukland, og skal være med i morgen på kommentatorplass. Det gleder vi oss til. Får vi en som kjenner langløpsmiljøet godt. Han hadde gått rundt løypa også til morgendagens renn. Ja, jeg så faktisk at han var borte og tok et par dobbelttak på fraspark her. Så vi fant litt at da har Jørgen lagt opp for det. Dobbelttak på fraspark har vel ikke han gjort på 10 år, tror jeg. Nei, han var den første som startet trenden med å bare stakke. Jobber på det sjette hitet. Her blir det en mann som må ut av disse. Unge Henrik Dønnestad, 19-åringen fra Team Telemark. Han har dessverre blitt syk og reist hjem. Det betyr at vi har bare 4 mann på start. Torgeir Lid Bygland, lillebror til Ånund da. 19-åring. På start og skal møte langløpskongen de siste sesongene. Siste 2 sesongene, Petter Eliassen, trønderen. Som ikke er kjent som noen sprinter, men han har vist seg ganske rask etter et par timers going. Men han skal være sprinter. Ja, Pål Trøen Aune. Trønder på allround-laget til Team Risplan. Flere som snakker om han som en av de største favorittene i dag. Og så er det Lars Steinar Tefre fra Skarpedin. Den lokale klubben her i Bø. Jeg vil overraske hvis ikke det er de 3 første her som tar seg ganske greit videre. Da får vi se om Tefre kan gjøre de ordene til skamme. Ja, vi snakket mye om hvor treg han Petter Eliassen var i fjor, men han vann jo faktisk et par spurter. Men da hadde jo gutta gått i 2,5 timer først. Så det spørs der da, når vi skal starte på 0. Ja, det er god trening dette her for langløperne også, for eksplosivitet kreves. Blir tøffere og tøffere nivå, og flere renn avgjøres med spurt. Og hvis det ikke avgjøres med spurt, så avgjøres de ofte gjennom noen rykk underveis. Så det å ha eksplosivitet, det er viktig også for langløperne. Bygland da, har gått i tet her. Veldig bra sesong for et par år tilbake, var i junior-VM og vant Norges Cup i sprint, så har det vært mye sykdom og tull. Forhåpentligvis er han vei tilbake. Pål Trøen går mest til å se bakover han. Sparer krefter. Sparer krefter han, altså. Han lar Bygland gå. Han har fått stallordre om å drage opp Eliassen her nå.
Ja, han snur seg her og ser vel at han har kontroll. Bygland kommer ikke til å bli de raskeste tidene I dette heatet her. Han gliser litt, Aune. Ja. Det så ut så disse fikk jeg på spart kreftene om hvis jeg tenker fremover. Ja. Torgeir Lier Bygland. Poltran Aune og Petter Eliassen. Derfor har gitt alt han, men det Det holdt ikke, og det dit tre da som går videre, og særlig Pål Trøan Aune, han brukte mer energi på oppvarmingen enn på dette heatet her. Det kan vi slå fast. Var flink å se seg bakover da. Han full kontroll I feltet. Men Pål Trøan Aune, han hadde en veldig bra fjorårssesong. Gikk mange bra sprinteren, så han mann for fremtiden, han altså. Ja, det et enormt tett nåløye. Kommer med til Verdens Cup, som jo et av målene for mange av disse løperne her. Det bra. Går jeg på TV nå? Går jeg på TV, Høydepunkt for mange I Bø også. Nå har det skjedd mye hver eneste helg her. Det vel det neste store nattåpent 8. juli, så vi får se om de klarer å få like mye folk da som vi klarer I kveld. Det tett med folk langs hele løypa her. Du var inne på verdenskuppen, der det har jo blitt strammet inn, og det blir jo færre løpere fra Norge som får lov å gå verdenskuppen I år. Med den bredda som spesielt på herresiden, så blir det enda hardere å bli med, og det kommer til å bli gått grisefort fra første stavtak for å kvalifisere seg inn på en eller to plasser. Så jeg tror nok ikke at disse norske gutta blir trenerne mindre fremover. Nei, får vi se hvem som tåler det. Noen blir for mye trening på noen også. Og får for lite hvile I forhold til treningen. Ja, dette et interessant hit. Det 7. av 8. Rask Herman på rulleski, Ragnar Bragvin Andresen. Og han har vært god I veldig mange år. Han jobbet knallhardt på rulleski. Og blitt verdensmester på rulleski. Han har tatt medalje I de fire siste VM-ene. Dette en løype som passer ham veldig bra. Den ikke for lang. Så håper han ikke har teipet rulleskia. Så det Kjetil Dammen. Langløper fra Team Lisplan, som oppå si Ragnar Bragvin Andresens rake motsetning. Ja. Dere forstyrrer meg, for faen ikke. Ikke I brudd på Vasaloppet, Kjetil Dammen, holdt ikke helt inn. Andreas Nygaard. Sprinttrøya tok han I Ski Classics forrige sesong. Løperen fra Burfjord. Han har hurtighet. Ja, det var fint, han fikk grønn trøye I dag også. Så det Runar Skau Mathisen, som det lokale hoppet fra Team Telemark, kommer fra Vinje. Det tre lange karer her, fire lange karer, de nesten to meter, alle de fire første her. Så det Vegard Vinje da, fotballspilleren fra Lyn, med startnummer 35. Han har spilt Lyn helt opp fra sjette til andre divisjon. Og gikk femmila på Beitostølen sist vinter, og bra på ski. Og tar teten. Han tar teten her, han rask. Vi ser. Fortsatt bedre til å spille fotball enn til å gå på ski. Men Han hadde litt rulleskiteknikk, så jeg. Ja da. Det klart han jobber, altså jobber som skitrener ved siden av å spille andre divisjons fotball. Den kombinasjonen ikke så mange som har. Det veldig på. Men Bragvin Andresen, han legger seg på hjul og har I hvert fall ikke tenkt å slippe han.
Nei, her dreier det seg nok også for disse om å komme seg greit videre, men ikke ta ut for mye. Det jo over en halvtime siden det første hitet. Disse får jo litt mindre hvile da. Ja, de får mye mindre hvile. Så vi ser Anders Nygaard også har lagt seg i rygg der, og så det litt et lite luke ned til dammen til slutt i hvert fall. Ja, spørsmålet har hurtigheten til dette her. Sett til dammen. Det kan jeg vel si, helt sikkert. At han ikke har. At han ikke har. Så kommer ikke Skau Mathisen opp heller. 2 meters mann fra Vinje. Men Vegard Vinje, han ordner dette. Jeg skulle tro han var fra Vinje, men han fra Korsvoll, så vidt jeg vet. I Oslo. Og han tar hjem dette ganske greit. Lyns mann. Er med videre, Bragvin Andresen og Andreas Nygaard. Kan spille han på banen da, har du sagt? Spiss. Det? Spiss. Spiss, ja. Han var toppskorer, tror jeg, på juniorlaget i hvert fall. Han skårer mål. Ja, utrolig rask. Det er lurt å være rask når du er spiss. Ja. Det hjelper det. Det er faktisk lurt å være når du går på rulleski også. Ja. Han har faktisk sølv i junior-NM i langrenn også fra 7-8 år tilbake. Så han har gått fort på ski samtidig med at han har spilt fotball. Ja, det er bra allsidighet. Det liker vi. De tre som går videre da. Da har vi ett åttendelsfinale hit igjen. Så skal vi ha semifinaler for kvinner. Før det begynner å dra seg til litt da med kvartfinaler. I Bø. Dette er da det fjerde, åttende hitet, der vi bare har også 4 løpere. Sondre Turvold Fossli skulle vært i dette hitet. Han har blitt syk. Ja, det var veldig synd at han var syk. De har jo vært på samling her hele uka. Holdt til og bodd borte på Bø Hotel her. Ikke så mange alternativer i området, men Bø Hotel er nyoppusset og flott. I byen her og her har sprintlandslaget holdt til hele uka, vært og trent. Men både Sondre Turvold Fossli og dessverre også da Finn Hågen Krog, som også skulle vært med her, har blitt syke og reist hjem. Han hadde lenger skjegg enn deg, han, Bjørn. Altså, selv om du har spart lenger, så har han faktisk hakket lenger. En mann skal ut av disse 4. Ser vi Vetle tydelig fra Raufoss. Han går for Team United Bakeries. Remi Golnak, han har vært klanhard på at alle gutta han skal trene hardt i Trøndelag. Så han har nå flyttet for Lillehammer til Trøndelag for å være med på laget. Ja. La meg han her, for eksempel. Ja, Johan Kjølstad, han har alltid vært trønder. Bor i Trondheim nå, er fra Nord-Trøndelag opprinnelig. Vetle tydelig da. Som har vært litt sånn frem og tilbake mellom langløp og allround, men blir vel mer og mer langløper. Det er Even Kristoffersen fra skimetropolen Kragerø. Kragerø hadde Telemark. Hadde vel 25 år med samtansrenn og med snø. Ja, Blindtarmen. Blindtarmen skifestival, ja. Og så er det Tobias Topp Saldenvik fra Hjelmeland. Som vel heller ikke er noe snørikt sted. Må vi se. Kjølstad bør vel ha bra kontroll på dette her. Han skjøyter vel ikke all verdens mye Johan Kjølstad lenger. Men var med på Beitostølen for et par år siden. Slag med på skjøytinga. Var vel inne blant de 10 beste, tror jeg. Så kan fortsatt. Han fortsatt, men han la seg helt bakerst. Han tenkte nok at jeg har den gode gamle hurtigheten min. Ja, vi får se. Jeg tror ikke han trives så godt i disse svingene her på rulleskina. Han hadde jo dette ankelbruddet, veldig stygge ankelbruddet for halvannet år siden. Så
ser at Manklund har blitt ganske bra, så sitter det litt I. Ja, han datt med skisko på. Og hadde... Var vel satt med en sånn sittstol ja, og trente styrke. Kjelke og kunne stake og ta samme tingene som Dario Colonia drev med før OL I Sochi. Han tråkket, han brakk jo ikke anklen, han tråkket over veldig stygt tidlig I sesongen. Men her har I hvert fall veldig tydelig full kontroll. Ja. Og jeg tror Johan... Sparer kruttet I morgen. Ja, det, om han sparer kruttet så... Så har han I hvert fall ikke, ingenting I dag å gi. Nei, dessverre. Og tydelig, han tar hjem dette ganske greit. Og Kristoffersen fra Kragerø. Og Team Telemark, han også med. Sammen Sandvik. Så da møter Bragvin Andresen, Nygård og Vegard Vinje I det fjerde og siste kvartfinale hitet. Litt senere. Mangler Kristoffersen der, ser vi. Men han var greit med videre. Så han skal vi få med oss til kvartfinalen som starter om en stund. Først det kvinnene som skal I aksjon om noen få minutter her. Og ikke så mange deltakere I kvinneklassen betyr at vi går rett til dette semifinaler. Der. Men det fortsatt noen jenter som habile sprinter da. Så skal være med her, så det blir bra. Kari Vikang Geitnes på det nye opprettet laget til Kristin Størmar Steira og Ella Gjømle Berg som har sett I gang. Ja, det et hyggelig kvinnelag. Ja, kom ikke med videre på landslagsnivå. Kari Vikangen Eitnes, må kunne si en svak sesong sist vinter. Hun var vel bare I semifinale en gang I løpet av hele vinteren. Og det ble jo litt nedtur etter å ha vært I finalen da, I VM I Falun. Ja, ble nummer fem. Var jo veldig god da, januar, februar, mars I fjor. Frem mot VM I Falun. Dette Amalie Honerud Olsen fra Mjøndalen, 18 år, og rask på rulleski. Gull I lagsprint I junior-VM I fjor. Og topp 10 jevnlig på snø også. Hanna Kristine Larsen fra Hjartdal. Ikke så langt herfra, går for Heddal da. Notodden. Og som vi ser, bor på Lillehammer. Driver med skiskyting også. Det samme gjør Ida Emilie Herfoss fra Drangedal. Så et lokalt innslag fra Telemark. Bor på Lillehammer og satser først og fremst på skiskyting. Ingeborg Dahl fra Ringkollen. En allsidig utøver. God til å løpe. Driver seg bedre på lange løp. Og Kari Vikangen Geitnes. Da Molde, nå på team Telemark, blir 32 år, satser videre. Spørs om hun gikk I den treningsfella og trente rett og slett for mye etter hun hadde vært I finalen og hadde lyst til å ta et lite steg til, og så ble det datt det andre veien. Så ble det tyngre før hun, dessverre. Ja, og det jo noen... Det jo noen treningsprodukter på dette landslaget, det noen som tåler mye trening. Av de beste jentene. Det flere av de neste beste som har fått føle at det å skulle henge med Therese Johaug, Marit Bjørgen, Heidi Weng og de andre på økt etter økt, det kan bli tøft I lengden. Det går som regel greit de første øktene, men så, når samlingen varer lenge, så det hardt. Skal vel ha kontroll på dette her, Kari Vikangen Eitnes. Regner med at Honore Olsen her kommer til å... Kjører hardt, og det ser vi hun gjør. Nå ringer. Vi såpass kort løype da, bare... Det blir under to minutter for jentene her, og skal også da bare gå to hit, så her det bare å gi alt. Her det bare å gi alt, ja. Og det blir de får en time også mellom semifinale og finale. Da greide Ingeborg Dahl å snike seg forbi Vikangen Geitnes.
mens Amalie Honre Olsen hon styrer dette her. For Mjøndalen da, junior jenta som leder her. Men det fort gjort å gå seg dørgende stiv på turen nedover her, for løypa veldig lett, men det ikke veldig mye kvile, så når du nå får 400 meter med rein spurt, så kan det få litt syre i låra. Ja, det altså de tre beste som skal videre her, så Snikkun svirer for mye her i starten av oppløpet. Dahl følger deretter, så kommer Kari Vika Agnetnes og går ut, og så vil også Skiskytter Herfoss være med. Nå det flere her som mer opptatt av å se på hverandre enn å gå på ski. Nå spørs det om han... Ja, se om hun klarer det her. Det faktisk Ingeborg Dahl som røyk ut. Ja, det var det. Det var Herfoss, og det var Geitnes og Honre Olsen. Enten så var hun fryktelig stiv på oppløpet her, Olsen, eller så har det en pigg som hadde røket der. Hun fikk ikke takene til å sitte i det hele tatt. Det hender jo at disse piggene forsvinner i asfalten. Det er nylagt asfalt på oppløpet her, og da får du veldig godt tak, så det er sannsynlighet at hvis du så vidt er borti med en liten rulleski, så ryker piggen. Ja, det ser ut som han hadde piggen intakt. Ja, det så egentlig ut som han var stiv. Men nå gikk vi her. Gjør det. Etnes, Herfoss og Olsen til finale da, for kvinner, som skal gå om cirka en time. Kari Vika Agnetnes er en av de største favorittene til å vinne, men hun skal få konkurranse i det neste heatet fra to nye lagvinner fra Team Telemark. Team Telemark som har mange telemarkinger på herrelaget sitt, men på jentelaget så har de plukket fra mer eller mindre hele Norge. Men initiativet er veldig bra. Initiativet er veldig bra. Dette er en lokal utøver da, Hedda Lundeberg Aas. Skarpedin. Klubben her i Bø er fra Ulefoss. Er god til å løpe. Har tatt rekorden opp på et motbakkeløp her på Gygrestolen. Et par store steinblokker som ligger oppi her. Det har vært noe for deg det, Oddbjørn. Ja, det er lenge siden det. Og så er det Mari Eide fra Beitostølen. Har i semifinale i to sprintrenn forrige sesong. Han er den største favoritten til å vinne her i kveld. Marianne Hermansen kommer ikke fra Reil i Hjelm, men fra Rein, som er idrettslag oppe i Vinje. Marie Frivold fra Oddersjå. Er 18 år, junior som går på Hovden. Og Silje Øyreslin, som også er ny på Team Telemark Oppdalsjenta. Som er nummer 3 på sprinten i NM. Sist vinter var hun på plassen foran Mari Eide. Ja, hun er kjempet durabelig på oppløpet. Så gikk medaljen til Oppdal. Så det bør jo være de to som er favoritter her. Men du kjenner jo disse unge jentene, så... Ja, det er ingen av dem som har de store resultatene på sprint. For å se her. Hvem av de som tar seg videre for at Slinn og Eide går videre, det tror jeg er ganske klart. Og så er det en da, av de fire andre her som også får være med videre til finalen. Da tar Mari Eide i hvert fall kommandoen her. Ja, mye fart i kroppen, Mari Eide, men tok jo medalje i NM på distanse også i Tromsø. Var veldig positivt. Det har jo blitt viktig etter hvert for sprinteren også å utvikle utholdenhet med heat tett på hverandre og løypene som har blitt lengre og etter hvert også tøffere, fordi man særlig klassisk da helst vil
Unngå staking. Ja, og mye svinger, mye taktomslag. Litt på jentesiden også er det begynt å rykke. Her ser vi at det utspeiler seg tre stykk med en gang. Ja, hvem det som har blitt med her da? Er det Ingvild Odden fra Suldal, tro, som har klart å hekte seg på. 58, 18-åringen. Ingvild Odden, ja. Se om hun orker helt opp til streken. Nå blir det en luke, og det kan bli et langt oppløp for 18-åringen. Nå øyner de muligheten bak der. Det er vel Lundeberg-Ås som er nærmest. Ja, du, vi snakket om det i sted, at oppløpet er langt. Da fikk Ingvild Odden smake oppløpet, ja. Eller åpningsfarten. Ja, og Eide og Slind tar seg greit videre, og så blir hun utfordret her. Da Lundeberg Aas, men hun tar det foran Marianne Hermansen. Og... Hva er det sleta Ingvild Odden her? Ja, ja, men det er tøft å prøve. Ja, og det er veldig bra å prøve å være med nedover. Det er... Hvis du ikke prøver, så har du i hvert fall ingen mulighet. Nei, det var vel slik, en så stor skiløper som Bjørn Dæhlie holdt på en stund. Han åpnet, han var stort sett i tet på 2 kilometer, og så holdt det til 5 kilometer, og så holdt det til 10 kilometer, og så til slutt så holdt det veldig ofte også til 15 kilometer, og lengre enn det. Så heldt det faktisk til dere 5 mil også. Ja, det gjorde det, men det var et par av de 5 milene som han gravde rimelig dypt. Litt naga nå, og... og slike ting. Ja, Mari Eide, Silje Øyreslin, Hedda Lundeberg og oss videre til finalen for kvinner. Der møter de Amalie Honre Olsen, Ida Emilie Herfoss og Kari Vikhagen Geitnes. Vi er straks tilbake. Og tilbake til Bø, vi skal i gang med kvartfinaler for gutta. 4 i tallet. Dette er de 6 som skal i aksjon i det første kvartfinalet hitet. De 3 beste i mål går altså videre til semifinale. Løypa er 800 meter, cirka 1,5 minutt løpstiden. Og en av de store favorittene, det er den olympiske mester Ola Wigen Hattestad. Med start nummer 1, 13 verdenscupseire har han. Utfordres her av Bøs egen Svein Halverdal. Team Telemark. Av junioren Morten Soleng Skinstad. Så videre fra sin åttendels finale. Kristian Ankersen, VM-løper i rulleskisprint i fjor. 24-åring fra Oseberg Tønsberg. Daniel Stokk. Vatse opprinnelig, går for Lillehammer og Team Lees plan. Først og fremst allrounder. Og Mikael Gunnulsen da fra Skien. Og Ørn og Team Telemark fikk sitt store gjennombrudd sist vinter. 3 av disse 6 altså videre. Ja, Gunnulsen gikk veldig bra i første heatet her og hadde bra kontroll, men her er det faktisk Morten Soling Skinstad som tar tjen. Ja. Og Ola legger seg helt bakerst. Han har vel tenkt å gå fort på oppløpet, for det er et enormt langt oppløp her. Det er muligheter til å gjøre mye. Og det er mulig også til å, muligheter til å spare krefter. Ankersen er en rask mann på rulleski. Her har han havnet litt bak. Halvordal nå i tredje posisjon. Posisjon for Gunnulfsen. Og en fin mulighet dette for løperen i Team Telemark til å vise seg frem på hjemmebane. Tidligere hit så har vi sett at det er lett å være med ned. Men når du skal tilbake så er det fort gjort å bli stiv på dette lange oppløpet. Men nå ligger Ola fare, tror han er langt bak. Ja, får vi se om han har noe å kjøre med her snart da. Blir 34 år nå, Ola Wigen Hattestad. Går for et OL til. Det er vel bare Tor Arne Hetland som har vunnet sprintrenn eldre enn Hattestad. Da
Han kommer fort I trafikktrøbbel her når alle skal ut til høyre. Men... Ja, Gunnulsen har en perfekt posisjon. Ankersen ute ved reklameskiltene. Og Hattestad gir seg, skjønner at dette går ikke. Og Dahl blir også med. Så to telemarkinger og en Vestfolding tar seg videre til finalen. Kinstad vært sliten på oppløpet. Om han, Ola da kommer I trafikktrøbbel der, så det clean mulig. Dette var solid. Det full kontroll her, Mikael Gunnulfsen. Så kommer Ankersen I stor fart, men Gunnulfsen styrer dette. Sørger for to telemarkinger videre da han får med seg Svein Halvordal også. Det var overraskende at Ola ikke skulle greie dette. Men. Har du... Ja, Mikael Gunnulfsen, det så ut som du hadde full kontroll. Ja, det å ljuge. Hvordan følte du det var da? Nei, det var... Det kom bra ut. Fikk andre posisjon på hva jeg ville ha. Jeg vet at det er et langt toppløp. Greit å komme fra andre posisjon, la de ta vinden først, og så... Ja, det var egentlig bare om å holde seg foran. Jeg visste ikke hva som kom, så jeg bare gikk til mål. Klarte å sende ut en olympisk mester, da? Han har vel ikke olympisk mester på rulleski, tror jeg, så det to forskjellige idretter. Hva tror du om finalen, da? Ja, nå tror jeg først det semi, og så... Og vil ta det derfra. Det føles bra. Det høres ut som en god plan. Takk skal du ha. Lykke til videre. Takk for det. Han hadde kontroll. Han visste han måtte gå semifinale før finalen. Det betryggende. Da du kommet veldig, veldig langt. Men Gunnulfsen, han gikk så fort at han var I en sterk vurdering på landslag. Så... God sesong I fjor, og håper vel på så gjerne hakke kvasser I år. Da. Så når han går inn I en OL-sesong, så har han muligheter på et landslag. Ja, han ble nummer 5 I U23-VM da, og så tilbudt plass på dette Team Veidekke I Oslo. Men valgte da Team Telemark-laget, da han fikk med seg treneren Jostein Vinjerui da, fra Team Synfjell, der han har gått tidligere. Dette også en av kandidatene til slutseieren I kveld, Sindre Bjørnestad Skar, sprintlandslaget fra Bærumsverk. Skal prøve seg mot Gøran Teffre her, som imponerte I sin åttendelsfinale. Til Løvstrøm Nyenge. Så han ny på sprintlandslaget. Og Jon Christian Dahl, frelseren fra Nord. Ser avslappet ut. Ja, han gikk rundt åt med en kjærlighet og pinne her før start I sted. Så meget avslappet Herman. Absolutt. Så har vi Magnus Håkonsen. Skiskytter fra Bø som tok seg videre. To mann som imponerte i åttendelsfinalen. Det var Sindre Bjørnstad Skar, hadde full kontroll, og Gøran Teffre. De to hadde vært sitt hit der de koste seg. Og alle snur seg litt og ser etter noen, og den de ser etter er Morten Eide Pedersen som skulle vært I dette hitet, men som ikke har kommet til start. Og da de bare fem som skal kjempe om tre plasser. Teffre som har lyst til å ta tet til ham med Håkonsen ser ut så. Kjem på utsida. Ja, tok teten I åttendelsfinalen også, Gøran Teffre. Har teknikken I orden her. Sindre Bjørnstad skal ned I en fjerde posisjon. Vi så I sted på Ola Wigen Hattestad at du må ikke få langt bak, altså, for å kjemre ut trafikktrøbbel opp på oppløpet. Ja, og når man kommer hit til kvartfinale og semifinale, så jo kvaliteten på løperne bedre også, så det ikke like lett å passere løpere. I åttendelsfinalen så var det noen løpere som åpnet litt vel hardt og fikk svi for det. Og alle vi forbi, så da blir det plutselig dette svære, flotte oppløpet blir plutselig smalt.
hvis du kommer bakfra. Ja, Martin Løvstrøm, ny gjenge. Har bra tempo her. Det samme har unggutten Håkonsen. Kristian Dahl sliter litt med tempoet. Ikke samme trøkke I skjøyting lenger, Kristian Dahl her. Og blir slått ut, og så ryker vel Håkonsen her også, for her sklir Sindre Bjørnestad Skar bare opp på siden. Og det var vel Teffere som tok det. Bjørnestad Skar og Martin Løvstrøm, nygjenge. Ja, Gjøran Teffere har fått en ny vår, helt enkelt på... Ja, nå vet jeg ikke hvor god han har vært på rulleski før, men I forhold til han har vært på ski, så det... Nå han jo leket seg. Vi så for 14 dager siden I Holmenkollen også. Han vann den 6 kilometer og var med på oppløpet med de store gutta. Så han har hevet seg, ikke bare ett takk, men 2-3. Men Sindre Bjørnestad Skar fikk dette hitet veldig, veldig billig. Han brukte ikke mye krefter her. Han bare skled opp på siden mot slutten. Han gjorde det han måtte. Siste gira bare litt ned de siste 60 meterne, og så opp på siden på Løvstrøm Nygjenge. Viste litt fram, ikke det han sier? Jo, her jeg. Jeg skal være med videre til semifinale. Vi er videre til semifinale også, Gjøran Teffere. Du var god I Holmenkollen. Du var god I dag også. Ja, det kjennes greit ut. Så. Men det rask hjul og på rask løype. Så. Det gjelder nok å ikke gjøre noen feil og bare prøve å treffe feil og en og dra til det en med god til. Så. Får vi se hvordan det går. Du har vært hissig på å ta teten. Det det som taktikken videre også? Jeg så treig, vet du. At hvis jeg kommer bak fra start, så har jeg ikke sjans. Så jeg bare, tror jeg lurt å bare gå til fra start og styre feltet. Det så kort løp at jeg har ikke tid til å ligge bak. Ja, takk skal du ha. Lykke til videre. Takk, takk. Dette altså resultatene fra dette hitet. Teffere, Bjørnestad Skar og Løvstrøm Nygjenge. Videre, Bjørnestad Skar og Martin Løvstrøm Nygjenge altså på det norske sprintlandslaget. De har vært her hele uka, og da det selvfølgelig obligatorisk med en tur I sommerland. Nå smeller det her. Sprintgutta gjør ting de ikke kan. Det over 20 år siden sist. Jeg blir som små barn igjen, så det kult. Som magesugge var jeg sånn forberedt på at det var ille, så jeg synes det egentlig ikke var så ille. Men jeg synes den halfpipen, synes jeg kanskje var verst, for da var jeg ikke så forberedt. Nå skal du surfe. Ja, jeg skal vel det, ja. Ja, herlige bilder fra sommerland. Det var så det ut som noen små unger på konkurranse I hver eneste øvelse, og så springer opp igjen. Ja, det bra. Konkurranseinstinkt det ingenting å si på. Dette det tredje kvartfinale hit da, med Torgeir Lid Bygland. Vi skal også ha Jostein Olavsen, den raske fra Bærumsverk. To blad Bygland I dette feltet da, med storebror Ånund også, de to fra Høydalsmo. Pål Trøen Aune, han brukte nøyaktig 8 kalorier I åttendelsfinalen. Tok seg lett videre. Andrew Musgrave brukte noe mer. De to Lisplan gutta. Får besøk også av langløpskongen Petter Eliassen. Så her det tre løpere fra laget til Thomas Alsgaard. Team Lisplan mot raske Olavsen. Og de to Høydalsbo-gutta som forsvarer Telemarks ære. Så ser det ut så tror jeg han viser frem at han hadde litt mer kreft enn han gjorde I åttendelsfinalen. Ja. Rett I tid. I tet for Pål Trøen Aune, som definitivt blant favorittene I dag. Han I det lekende hjørnet. Slipper frem Ånund Lid Bygland.
Så kommer lillebror Torgeir på inneren der. Han styrte showet likevel. Han fortsatt het. Ja, men det ser ikke ut som han bruker veldig mye krefter. Vi ser Eliassen bakerst der. Han litt ivrig, og da braut muskelstaven sin. Jeg lurer på om han tok piggen der, ja. Det jo ganske håpløst da, når du skal inn på oppløpet. Nei og nei og nei, gi den mannen en stav, det ikke så? Men Thomas Alsgaard, han har ikke sjanse til det. Han fighter slik en skottene gjør, men det sjanseløst. Det Aune, og det to blad Bygland vel, som tar seg videre her hvis ikke Olafsen har en rakettspurt på lager. Det har han ikke. Pål Trøan Aune tar hjem dette. Og ja, Tor Blad Bygland, de var også rimelig greit til finale. Ny Lisplan løper da, som hit vinner. Han så ikke ut som han brukte mye krefter nå heller. Det gjorde han. Tatt på seg hjelmen underveis han. Dessverre så var det vel Musgrave. Han oppsøkte vel den situasjonen selv når han braut staven der. Så. Ja. Litt teknikktrening uten staver her da, på oppløpet. Det greit. Men han gitt seg før han har 50 meter igjen. Da. Det skal han ha. Ja. Ja, det altså til det andre semifinalet hit. To ganger Bygland og Pål Trøen Aune. Ja, Pål Trøen Aune, du puster litt da. Vi synes det ser ut som du har gått ganske billig så langt. Det har vært bra så langt faktisk. Ganske gode bein etter det tøffe uke her, men det blir hardere og hardere. Ja, hva tror du nå om semifinale og finale? Nei, jeg tror det blir like tøff å satse på. Hva er taktikken? Nei, taktikken er, må ha en god start her. Det smalt og høy fart. Det vanskelig å komme forbi, men det ikke umulig. Så vi får bare ta til, tenker jeg. Ja, takk skal du ha. Lykke til videre. Han gjør det enkelt da. Han tar tet og da er det klin umulig for andre å gå forbi. Svære trøver han kommer gående her, så er det vanskelig å gå forbi han. Ja, her ser vi altså de tre som går videre. Petter Eliassen, dette ble i korteste laget. Men det et løp igjen i morgen. Da snakker vi vel 5 mil, så da det vel Meyer Eliassen som kan være med. Ja, blir han nok å regne med. Har vi et kvartfinale hit igjen. Her i Bø, og dette Team United Bakeries sin eneste gjenværende løper vel, så vidt jeg kan se her. Vetle Tyli presenterer baker gutta, så det Vegard Vinje da, fotballspilleren og skiløperen fra Lyn. Det heter jo ski- og fotballklubben Lyn, så han lever virkelig opp til klubbnavnet her. Ragnar Bragvin Andresen, rulleskispesialisten. En rask herremann. Godt teipet opp. Så det Emil Kristoffersen. Junioren fra Kragerø. Og Andreas Nygaard fra Team Santander og Burfjord. Jeg tror så vi ser hvor hissig han her, og Tobias Topp Sandvik fra Hjelmeland. Ja, det tid til dette med noen klare favoritter og noen outsidere. Det jo ikke, det bruker ikke veldig lang tid her, så jeg så Tobias Topp Sandvik hadde en fantastisk start i stad. Får vi se nå. Ja, Nygaard og Andresen skal jo ha mer fart her enn de øvrige. Vetle Tyli braut staven på første stavtak. Det dårlig start for Vetle Tyli. Han føler seg jo så trygg på avslutningen sin her. Tyli, han har gitt opp. Nei. Se om han kan få en ny stav nede i hjørnet der. Det er ikke bare å få gitt stav og byttet stav i den farta her heller, da. Her kom den. Eller Gjømle, faktisk, ja. Var den staven der. Også telemarking fra Statelle. Men Vetle har en veldig bra spurt, så han... Så han var skikkelig heldig, så gikk piggen der nå.
Ser ut at det gikk bra. Han bra med I feltet. Ja, det imponerende. Får vi se nå da. Det vi har en fotballspiller og en rullskispesialist I front nå. Så. Ja, men Vegard Vinje, han imponerte oss I åttendelsfinalen. Skal ikke være så lett å gå forbi Ragnar Bragvin Andresen på oppløpet her, men han vet jo at det de tre beste som går videre. Har jo spilt dette spillet før. Det faktisk Vetle Tydelig, så snart det opp på tredjeplass her nå. Vetle Tydelig greier det da. Ja, han kommer tilbake her, Vetle Tydelig, og spurter ned Andreas Nygaard. Han har ikke fått på seg staven enda. En stav, så tar han seg videre til semifinale. Ja, det var sterkt. Det en dårlig start. Nå spørs det. Da spørs det hva mye krefter Vetle Tydelig har brukt I forhold til trøya nærmene. Ja. Vi får se. Og så det kvinnefinale og herrefinale før vi runder av her fra Bøgata. Så vi har en rask pause. Vegard Vinje tar seg videre. Ragnar Bragvin Andresen også uten å tro jeg bruke alt for mye. Krefter og Vetle Tydelig da. Klarte også å ta seg videre. Ja, Vegard Vinje, du imponerer oss. Det går bra dette. Ja, det moro å gå på rulleskien. Vi driver og diskuterer om du mest skiløper eller mest fotballspiller. Hva sier du selv? Nå jeg vel mest skiløper. Men de siste fem årene har det nok vært mest fotball, ja. Ja. Hva tror du kan få til her nå I semifinalen? Det blir jo tøffere konkurranse etter hvert. Ja, det blir tøffere og tøffere. Ragnar tøff. Jeg tror han har litt mer på lager her. Har du brukt mye krefter? Ja, det har jeg. Ok, lykke til videre. Det har vært en som det kommer, så får vi se. Det har vært tid som det kommer. Ja, det bra. Lykke til videre. Takk skal du ha. Ja, innrømte han har brukt litt krefter. De to første hit, han utfordrer Ragnar Bragvin Andresen her på oppløpet, til tross for at han ikke behøvde å gjøre det når de tre beste går videre. Men hitseier hitseier. Sånn skal alle gjøre med dine. Da hører jeg litt med han. Kanskje han har brukt noen krefter han også? Ja. Der får vi med Vetle Tydelig også. Ja. Skal vi kjøre uten staver nå I semien, eller? Det gikk jo greit det her. Jeg hadde ikke trodd det når jeg stort sett bare har stått og staket I år, så skal jeg plutselig begynne å gå fort med friskjøting. Også med den starten da? Ja, det var kult. Jeg så jo for meg at det bare skulle gå rett ut, men så gikk de så sakte, og så kom de opp I bra posisjon og fikk byttet stav, så da var det... Veldig overraskende, men ganske kult. Ja, du forsvarer jo Bakeries sin ære her. De andre gutta har ikke vært så kjappe. Ja, de smarte, vet du. For I morgen så kommer jeg til å bare falle etter et par kilometer, og da kommer de til å stå og ta hele greia. Så de kommer til å vise I morgen at det det vi driver med. Og så får jeg være den som bruker opp kreften I dag. Ja, men semifinalen nå da, hvis du får ha to staver intakt hele veien. Nei, jeg må jo bare prøve å være... offensiv å legge meg først, og så bare gå alt jeg har, og så håper jeg at disse rulleskiløpere begynner å bli litt småslitne. Da kan det bli bra med to staver, men jeg må unngå å knekke stav I første meter. Ja, det høres lurt ut. Takk skal du ha. Lykke til I semifinalen. Og semifinalene for gutta da, de starter om et par minutter. Vi tar en liten pause, og så vi tilbake med semifinaler. Kommer tilbake til Bø I Telemark Sommerlandsprinten 2016. Vi har kommet oss videre til semifinaler. Da begynner det å dra seg til her. Og vi har første semifinale for gutta på startstrek. Det noen raske et hardt hit. Løpere. Så det flere lokale løpere. Mikael Gunnulfsen han vant sitt kvartfinale hit. Fra Skien og Team Telemark. Göran Teffre vant også sitt hit. Har imponert så langt I dag. Team
Lysplan. Så det Sindre Bjørnestad Skar. Bærumsverk og sprintlandslaget. Ikke vært så synlig hittil, men jeg tror han har gått ganske billig. Sand Ankersen, rulleskispesialist fra Tønsberg og Oseberg. Det bra. Det samme har Martin Løvstrøm, nygjenge. Viser at han har tempo i kroppen også, allrounderen. Og så det Svein Halvordal da, fra Bø. Skarped inn det lokale gjenværende håpet. De tre beste fra dette semifinalehitet går til finale. 800 meter er løypa. Det gjelder å få en god posisjon fra start. Alle de vi snakket med etter kvartfinalen poengterte det. Man kunne ikke være for langt bak. Göran Tepre var vel helt klar på at han måtte ta tet. Skulle han greie dette her? Han tar tet. Han gjør det. Kommer seg Dahl og Gunnulfsen, de to telemarksløperne. Dette nystartede Team Telemark. Legger kanskje litt ekstra i dette da, de lokale løperne. Ser Sindre Bjørnstad Skar la seg inn på en femteplass der. Han kom seg fort opp i forrige hit, men han må ikke komme for langt bak, for det fryktelig vanskelig når oppløpet kommer. Ja, litt tyngre med nygjenger da, som helt bakerst. Går altså her i hovedgata i Bø, Bøgata. En flott løype. Nylagt asfalt har arrangementet fått. Vedfall! Det var Gunnulfsen vel. Ja, da var det slutt for løperen fra Ørn. Ser vi Sindre Bjørnstad Skar jobba hardt for å komme seg opp igjen. Ja, det Tefre som styrer dette. Dahl også bra med. Han snur seg her, Svein Alverdal. Så kommer Ankersen, så kommer Bjørnstad Skar også. De siste meterne her, Tefra har bra kontroll, Ankersen blir også med, så kommer Bjørnestad Skar og tar det. Tredjeplassen. Der glemte Svein Harvoldal seg at han må gå helt inn. Ja, det virket som han trodde han hadde brukbar kontroll på det. Svein Harvoldal. Men som i kvartfinalen så kommer altså Bjørnestad Skar helt på slutten, men nå begynner jeg å lure på om det ikke er så bevisst lenger. Her er det altså slutt for Gunnulfsen. Det er klart han blir litt hindret der da. Bjørnestad Skar får en enda lengre vei fram. Vi ser. Ja, det er ikke noe tvil. Ingen tvil. Jeg tror du kan... Svein Halvordal kunne ha greit dette hvis han hadde gått helt inn, hvis han får begynne å snu seg. Det er dumt. Det vet vi. Ja, det funker å gå til tet, Göran Tefre. Funker fortsatt. Ja, det er det. Nei, det var samme oppskrift som siste. Det var bare å ta teten og gå på tunge gir, og så... Får på en måte, jeg får styrst til oppløpet, og det går så fort, så da er det vanskelig for andre å komme bakfra og angripe, så da pleier det å holde helt inn, så det fortsetter med sånn, tror jeg. Ja, klarer du å få teten i finalen da? Ja, det er spørst, men jeg var rask hele dag, så jeg tror jo det var helt forsøk da. Det er bra, lykke til i finalen. Ja, Thomas Asgaard sin mann. I finalen kan fort bli en mann til da, fra Team Lisplan i guttas finale. Tefre Ankersen og Bjørnestad Skar er videre. Ankersen har imponert på... Har aldri vært i tet, men aldri vært lenger enn en andre tredjeplass. Og da ser det ut som det funket. Ja, har mye rutine da, gå i heatene i rulleski. Sand Ankersen er over på semifinale 2, Pål Trøan Aune. Som har gått billig så langt. For det er hvor mye han har inne, det får vi vel svar på etter hvert. Så en som sa etter kvartfinalen at han ikke har gått fullt så billig. Vegard Vinje, nå mer skiløper enn fotballspiller, det fikk vi klarhet i. Ragnar Bragvin Andresen da, står ved siden av Vinje her. Også godt billig, rulleskispesialisten her. Så er det Bygland-familien. Først lillebror Torgeir. Pål
19, så storebror Ånund. To gutta fra Høyrealsbo. Så det Team United Bakeries sitt håp helt ytterst Vetle Tyli. Med to staver fra start. Satser på at det holder hele veien. Vi flytter opp på andre siden nå, på starten. Ja. For å se om det hjelper. Ja, det er tidtakerkabel og hektig der også. Får vi se. Tre stykker til finale. Direkte. Ingen tider altså. Åh, tror han hadde et feilskjær. Ja, han hadde det. Og fikk ikke teten. Er det Ånen Lid Byggland som tar. NM-sølv i sprint i 2013, så har det gått trått etter det for samboeren Tiri Lekhoff. Er på vei tilbake da, og nå på dette nye Team Telemark-laget. Ny inspirasjon, det er de to Lidbyggland-gutta. Oi, tydelig! Ut på en lang runde. Lang sving, det var Byggland-gutta, de har full kontroll. Ja. Har tempo i kroppen og ser ut som de går ganske billig, men Ragnar Bragvin Andresen og Pål Truan Aune er bra med. Så er det Vinje da på femte fra ski- og fotballklubben Lyn. Spilt i klubben fra sjette divisjon og opp til andre divisjon altså. Mest skiløper, men Byggland-gutta skal vel ikke gi fra seg dette her. Spørs, det blir tøff kamp her. Nå går Bragvin Andresen ut, og han har fart. Og Pål Truan Aune får han en åpning her da. Blir litt innestengt. Så kommer Vinje. Så kommer Vinje også, og så kommer Pål Truan Aune. Men Ragnar Bragvin Andresen har kontrollen. Og så er det vel Ånund Lid Byggland som tar... Nei, det var Torgeir. Nei, det var Ånund som tok den tredje plassen. Det var det. Pål Truan Aune, Ragnar Bragvin Andresen og Ånund Lid Byggland til finale. Men det blir jevnt og tett. Ja, det var en litt feil sving av. Hindrer han å vinne litt der. Ja, de fikk en lang vei fram, de to gutta der etter det. Men oppløpet er langt, det er helt rett, og det er ganske bredt, men når du skal ha fem mannfolk i bredda der, så blir det utrolig trangt og vanskelig å komme seg forbi. Så. Ja, i fristil så tar de jo litt plass også, løperne. Den er Bragvin Andresen, Pål Truan Aune, og den litt Byggland. Da får vi et veldig bra finale hit. Det gjør vi. Vi skal ha kvinnenes... finale først da, så guttas finale, men først Ragnar Bragvin Andresen. Ja, det går bra så langt. Hvordan har hitene vært for deg? Ja, hvordan har hitene vært for deg så langt? Det gikk greit nå? Ja, det har vært veldig greit helt til nå, egentlig. Jeg hater at folk går på indre sving i... på rulletiden. Det blir samme som på sykkel. Hvis de gjør det på sykkel, så er det kastet på hodet og stumpen ut. Så de som ryker ut på det har bare gått av det. Fine folk, men man må oppføre seg fint i feltet. Så da blir det litt ekstra pes og sprekker opp, så vi måtte jobbe litt ekstra denne gangen. Men du er vel den som har mest erfaring i finalen på denne type heat og denne type lengde? Ja, jeg har jo vært heldig å komme til mange finaler på rulleski, så det er det jeg elsker aller best. Det er fint vær og søte, trivelige folk og stor kalasstemning hele veien, så det er virkelig gøy. Og da har du tro på seier? Altid tro på seier på rulleski. Ja, det er bra. Lykke til i finalen. Tusen takk for det. Jeg var ikke helt fornøyd med manøveren, det vet vi tydelig i den svingen. Nei, men det er klart, setter man en langløper som står og staker fire mil om dagen så mot en rulleskisprinter, så må det jo bli visse kulturkollisjoner her. Det blir det, men Ragnar Bragvin Andresen tok seg til finale. Så får vi se der. Det blir en veldig åpen finale, føles det som. Først kvinnenes finale. Der har vi tre klare seierskandidater. Kanskje den aller største, Mari Eide fra Beitostølen. Nå også Team Telemark.
vel er den som er best på rulleski av disse jentene, men Kari Vikhagen Eitnes vant sin semifinale. Kan få en ny vår nå i, som lagvenninne med Mari Eide. Så det Ida Emilie Herfoss, skiskytter fra Drangedal. Så videre Silje Øyreslin fra Oppdal, også hun inne på Team Telemark. Så Amalie Hoder Olsen, som en liten outsider i denne finalen. Veldig god på rulleski. Gikk veldig bra i semifinalen. Og Hedda Lundeberg-Ås er det lokale håpet her da, fra Ulefoss. Representerer skiklubben i Bø, Skarpeli. Får vi se. Skal vi tippe at Mari Eide går til tet, eller blir det junior Olsen? Åh, det var litt dårlig start. Ja. Litt etter der, og da er det vel Kari Vikhagen Geitnes som kjemper med Mari Eide om å få teten. Ja, eller hvis det ikke er Iris Linda som kjemper litt, går i hvert fall inn på en andre plass der. Ja, gjør det. Foran Kari Vikhagen Geitnes. Da har vi Hoder Olsen, så prøver å komme på utsiden der. Se hvor mye krefter junior Renta bruker da. Får vi se hvordan om jentene, hvor snille de er i den svingen. Ja, Mari Eide er god på rulleski. Har en fin bue, lang, lang rekke. Men Olsen bare på en femteplass her nå, har fått en lang vei fram i forhold til semifinalen der hun styrte. Ja, det er starten, det er utrolig viktig. Hun hadde litt for dårlig start dessverre. Men Ida Emilie Herfoss, sånn ligger helt oppe i rygg, så kan det kanskje være med å bite fra seg henne også. Ja, vi ser hva orker på oppløpet. Skiskyttejenta da, som har flyttet til Lillehammer for å satse på skiskytting, slik mange gjør. Men Mari Eide får styre dette fra spiss. Så får vi se da. Venter hun vel bare på om det kommer noen opp på siden. Ja, Kari Vikhagen Geitnes har ikke brukt veldig mye krefter. Vi ser nå om noen er så tør å utfordre. Ja, Silje Øyreslin er den første her som utfordrer. Kari Vikhagen Eitnes blir liggende bak. Men spørsmålet er om noen av dem kommer fram, og så kommer Herfoss også. Men Mari Eide har full kontroll på dette og vinner fra spiss overlandssprinten 2016. En favorittseier i kvinneklassen. Så var det jevnt. Ja, om det var Slind eller om det var Geitnes, det så ikke jeg helt. Vi får vel et bilde som viser det. Vi ser en dårlig start der på nummer 51 da. Unge jenta Amalie Hoder Olsen, ja. Fra Mjøndalen. Ødela hennes sjanser til å være med og fighte her. Får vi se da. Hvem som får andreplassen. Ja, jeg tror vi må ha et bilde fra siden. Det så nesten ut som det var Geitnes. Skal vi se. Her kommer det. Ja, det var Geitnes. Kari Vikhagen Geitnes blir nummer to, og Silje Øyreslin blir nummer tre. Da var det de tre vi regnet med skulle ta de tre øverste plassene som vant. Eller som tok de tre øverste plassene. Og Mari Eide vant. Det så ut som du hadde full kontroll. Ja, jeg tror ikke. Jeg følte jeg ble angrepet bakfra, men jeg prøvde å treffe godt på oppløpet og tenke på at jeg skulle ta det her til mål og hadde en liten ekstra gir på slutten der. Ja, det kom aldri noen helt opp på siden av deg. Nei, jeg lurte litt i starten ut av rundkjøringen, og så slo jeg til på slutten. Hva betyr disse rulleskirenna for deg i din trening? Nei, det er en god bekreftelse på at formen er bra, og det er jo morsomt for oss med de nye lagene og vise oss litt frem i Telemark. Og det er morsomt å ha med seg de to andre jentene. Vi trener hardt sammen hver eneste dag for å bli bedre, så det er veldig gøy. Ja, du har kommet inn på dette nye laget. Hva tror du om fremtiden på Team Telemark? Hvordan har det vært så langt? Det har vært veldig godt. Vi har kommet i gang godt med trening. Jeg og Kari og Silje, vi sparer hverandre godt på forskjellige områder. Og det her er kanskje mye spesialitet som jeg har ikke bedre på. Kari er bedre klassisk, og Silje er en ekstremt god kapasitetsløper. Så det er morsomt at vi utnytter av hverandre, og så har vi jo noen gode, lovende gutter også. Er det VM i Lahti som står som et mål for sesongen som kommer? Ja, jeg så jo det i fjor i prøve-VM, at jeg var veldig nær en finale. Jeg kommer nok til å trene ekstra mye på skøytesprint i år, og det her er jo helt perfekt trening til det som venter oss i Lahti.
Lägger du in lite kapacitet i öknen? Du har ju tendens till att bli lite sliten i semifinalen. Ja, det blir mycket kapacitetsträning och det jobbar vi mycket med nu våren, sommaren och halva hösten och så blir det lite mer specialisering, men ja, vi kommer att fokusera också mycket på att få en hurtighet, men självklart mycket kapacitetsträning. Det är det jag märker att jag har en liten bakdel i förhållande till de andra och det är där jag ska ta en Maiken och Ingvild. Ja. Tack ska du ha. Gratulerar med segern och lycka till vidare med säsongsförberedelserna. Tack ska du ha. Jag sa Maria Eide då som var vi får si suverän i sprinten här. Hon hade väldigt väldigt god kontroll på detta här. Du är ganska det, vi ser ju här att det är 20 tidsdifferenser men hon hade full kontroll och var inte någon så grejde att utfordra hon uppover och det är ett väldigt gött tänkt på en god spurt när inte någon kommer upp på sidan på dig. Ja. Det var väl som Mario var inne på här också att hon har en liten forskjell på rulleski i förhåll till de två andra jentene. Spännande med dessa tre jentene som kan träna mycket sammen och spara varandra vidare för se om de kan ta ytterligare steg. Vi var ju inne på det lite i stad att kanske någon som har varit på landslaget någon år nu och tränat med Therese och Ingvild och Heidi och Marit att det kan hända gått lite fort på någon träningar och då är det kanske lika bra att i alla fall dessa tre jentene här kan spara varandra och bli bättre faktiskt och inte tvivel om att ett par av dessa jentene har ju stora möjligheter till att komma i en finale på en sprint i Lahti. Ja. Så har de också då ett lag med både jenter och gutter där de kan få lite sparring av gutta alltså på någon ökter och det kan också vara positivt. Vi ska strax ha guttas finale. Vi ser att de är linet upp. Ja, det blir ett spännande hit. Sex goda löpare. Alla så är god på rullski. God balans och tar sig tid till skyva här så detta blir spännande. Ja, är det guttas finale då? Med sex man på startstreken. Detta blir ett skickligt uppgör. Rullski specialisten Christian Ankersen från Oseberg och Tønsberg. Tatt seg greit videre og har tempoet. Vi ser om han har nok tempo til å matche de andre. Sindre Bjørnstad Skar er vi litt usikker på. Han har ligget litt bak og lurt og tatt seg videre, men det var med et nødskrik i semifinalen. Enorm toppfart på denne karen. Så er det Göran Teffre da, som har fått teten både i kvartfinale og semifinale. Har han tempo til å ta teten også i finalen? Imponerte oss i juni måned. Så er det Onnel Lidbyggeland da, det lokale håpet fra Høyreåsmo og Team Telemark. Åpnet hit er bra, slokna litt etter hvert, og så er det Pål Trøan Aune. Har gått ganske billig så langt. Kanskje den som har mest krefter igjen. Kanskje er det de to aller største favorittene som står ytterst her. Pål Trøan Aune og Ragnar Bragvin Andresen Rulleski, verdensmesteren. Han er den som har klart mest erfaring fra disse heatene. Og det er en fin lengde også, cirka halvannet minutt. Der er vi i gang med finalen. Sommerlandsprinten 2016. Hvem får teten? Er det Bygland? Det er Bygland. Gikk rett fram for Teffre der, så Teffre plutselig ikke fikk teten. Ja, Bragvin Andresen skjønner at han må være med langt fremme. Han legger seg vel inn foran Bygland her. Ja, rutinert og får senka farten. Han er glad i litt liten fart, og så smeller det med en ordentlig spurt. Ja, vi ser her hvordan det går for seg i svingen. Han var litt irritert på noen som prøvde seg på inneren i tidligere hit, men her går det fint for seg. Ja, Teffre har kommet litt på etterskudd. Ja, tror han har fått Darsan Lika. Sindre Bjørnstad Skar, han har jo en enorm toppfart, så finner han i luken eller en plass, så skal ikke se vekk for at han kan være med og kjempe om teten her, eller seieren. Ja, han er ikke interessert i å dra opp tempoet, nevneverdig Ragnar Bragvin Andresen. Han vet at han har en høy toppfart på oppløpet. Og der blir han da. Det er et langt oppløp.
Som vanlig når Ragnar Bragvin Andresen drar til, så ser vi hele tanngarden på oppløpet her, og så kommer de ut. Nå er det oppløpet. Bygland kommer ikke fram, det gjør Pål Trøan Aune. Er det han som skal utfordre Ragnar Bragvin Andresen, men rulleskimesteren. Han har et voldsomt trykk, og så kommer Aune på slutten, men det blir vel Andresen. Ja, det er nok usikre begge to da. Det ble vel Andresen, men det var de to største favorittene som fighta helt til målstreken. Ja, det var ingen tydelig seiersgest der fra Andresen. Utenfor bildet så vi Sindre Bjørnstad Skar ikke komme seg forbi, tror han Aune, så det kunne blitt utfordret ved tre bredder der. Men det spørs nå hvis vi får sett siste centimeterne her. Det blir interessant. Her ser vi Ragnar Bragvin Andresen. Han har et brukbart forsprang. Og så kommer Aune. Og det er Andresen. Han holder unna. Og han tar det. Og så er det tredjeplass ute til høyre på Bjørnestad Skar. Bjørnstad Skar lå ute til venstre, gjorde han ikke det? Lurer om det var Bygland? Bygland, kanskje, ja. Fort gikk det. Fort gikk det. Fort gikk det på oppløpet her, og det... Han... Bragvin Andresen, han fikk de inn i sine... Akkurat sånn som han ville ha de. Og det er... Å vente litt. Ja, du fikk det akkurat sånn som du ville ha det, sier Oddbjørn Hjelmeset. Stemmer det? Jeg gjorde det. Det var... Men det koster også å ligge enormt mye tyngre å ligge fremme. Så det var en lille ekstra centimeter fra min side, så jeg var fornøyd. Veldig fornøyd. Var du sikker da du krysset målstreken her? Vi måtte sjekke målfoto vi, altså. Ja, jeg turte ikke å juble, men jeg var rimelig sikker jeg var det. Men han har lange føtter og han ikke... 2,40 lang, så man vet aldri hvordan de føttene strekker seg frem, så jeg ventet litt med å juble. Smaker godt å sette disse sprinterne og langløperne og alt dette på plass, regner jeg med? Altid. Det er fantastisk gøy å vinne. Jeg tror ikke jeg har vunnet sin VM på rulleski sprintstafetten mot Pellegrino i september i fjor, så det er veldig gøy å vinne. Jeg håper det blir flere utover sommeren. Hva er det neste for deg nå? Hva satser du videre på utover året? Ja, det er en del morsomme rulleskirenn gjennom sommersesongen som jeg skal gjøre det bra på, forhåpentligvis. Fortsette trenden som jeg satt i dag, og så går jeg en spennende vinter i møte. Jeg setter alle kluder til for å ta steget opp på vinteren, så jeg jobber mye med teknikk og få de marginene over på snø, så vi får se hvordan det blir til vinteren, men sommer og rulleski, det er jo det som er min melodi. Så du satser rett og slett på å utfordre disse gutta skikkelig på snøen også? Jeg håper det, og det er jo det en drøm jeg har hatt siden jeg var liten gutt. Selv om jeg synes rulleski er morsomst, så vil jeg jo bli god på alt jeg bruker tid på. Så jeg kjemper virkelig sammen med laget nå for Team Jobson, som vi har mange gode skiløpere. Og vi hjelper andre, så også jeg skal klare å ta de siste marginene på vinteren, så vi får se. Det er noen måneder igjen. Da ønsker vi lykke til med deg. Gratulerer med seieren. Tusen takk for det. Ja, det er spennende. Ja, Ragnar han har trent i mange år og har gjort det veldig bra. Men han har manglet akkurat det siste, så han ønsker da. Her ser vi. Han kikker bort. Han har vært i disse finishene før Ragnar Bragvin Andresen. Han sa også at han følte seg da ganske trygg på at han var... Først, men ikke så trygg at han turte å juble. Og du hadde helt rett. Det var Li Bygland som vart nummer tre før Sindre Bjørnestad Skar. Så nå vart nummer fire. Ja, se om vi får et par ord med Pål Trøan Aune her også før vi runder av. Nå mente jo Ragnar at han var 2,40 høy da, så det spørs om vi greier å få med inn i TV-ruta. Mani. Det går bra. Ja, nesten holdt det. Det skulle vært 10 meter til streken. Ja, det skulle gjerne vært litt lenger, men må man trene mer på oppløp. Ikke bra nok. Nei, det er ikke så lett når du har en sånn som Ragnar Bragvin Andresen foran å
komme seg fram. Hvordan opplevde du finalen? Finalen var tett den, som alle andre gitt. Viktig med en god start. Og det var ut som 2-3. Jeg visste at oppløpet det er ganske sterk, men akkurat litt langt opp. Hva betyr sånn rent som dette her for deg nå i treningsarbeidet? Det betyr ikke noe. Det er jo bra trening. Så når jeg sier i treningsarbeidet, det viser jo at det har vi gjort så langt, da er vi i rute. Men det betyr jo ingenting sånn resultatmessig. Men det er kult å gå litt hit imot sterke løpere. Og vi kjente litt på det med, du kjenner nervene litt selv om det er ettergjørsering og kun trening. Han vinneren her, Ragnar Bragvin Andresen, han påstår at han skal utfordre dere på snø også til vinteren. Har du noe tro på det, eller? Nei, jeg må bare ønske en lykke til, da. Det er jo ikke noe å gjøre. Han stiller opp. Vi stiller likt når vi står på startstrekk på Beito, så det blir kult, det. Hovedmålet ditt for sesongen som kommer? Nei, klart det er jo å kjempe om en plass i VM lagt i, og få gå litt så mye verdenskup som mulig, men det er tight nå med små kvoter, så vi må bare gjøre jobben og fighte på hver økt. Det høres bra ut. Gratulerer med andreplassen, og lykke til videre. Takk for det. Ja. Men Lister Alsgaard, han har mange gode gutter. De jobber bra, både det ene og det andre laget med langløp og allround, og får sparre hverandre veldig, så jeg tror Thomas gjør en ekstremt bra jobb i lag med sitt team, og så har vi de andre teamene med Team Jobson, United Bakeries og bøttepaletten der, så utfordrer Norges Skiforbund, og det tror jeg er veldig, veldig bra. Ja, det blir en spennende sesong, men vi skal altså ha et spennende renn i morgen også. Da er det 5 mil i Lunde, ikke så langt herfra. Da skal det gås 2 runder av snaue 25 kilometer. Da er det langløperne som skal få sin dag i rampelyset. Og da har vi alle de store langløperne på start. Kanskje med unntak da av Anders Haukland som sliter litt med en skade. Men det blir et spennende felt, og det går altså direkte på TV2 hovedkanalen fra klokka 12. I morgen. Da skal vi bytte ut deg, Oddbjørn, med Jørgen Aukland. Han har lagt opp og skal lose oss gjennom det rennet. Og med dette så sier Oddbjørn Elbeseth Jørgensen Bye takk for seg fra Bø.